Dette er jo da mitt viktigste bidrag. Masse Hva er forventningene? Nei, det er ikke store forventninger. Altså han som lagde, han sa at han hadde telt da. Da fant han ut at jeg hadde drukket 52 kopper kaffe. So far, so good. Kanskje skal han gjøre det, så kan han gjøre det.